Velkommen velkommen ombord i Express til Oslo Besagno. Kjøretid til Oslo blir ca. 1 time. Da vil jeg bare minne dere på at det påbudt å bruke setebelte. Dette for deres egen sikkerhet og andres. Ellers det et toalett helt bakerst i bussen. Jeg stopper på følgende alle plasser på vei til Oslo. Mortensrud, Rien og Oslo Besagno. Hvis dere skulle ha noen andre spørsmål, så er jeg bare kommet på å spørre. Welcome aboard Airports Coach to Oslo Bus Terminal. Journey time is approximately 1 hour. According to Norwegian law, you must fasten your seatbelt while seated, so please use them for your own safety and others. There is a toilet in the rear of the coach. And I'm stopping at following stops to Oslo, Mortensrud, Rien and Oslo Bus Terminal. If you have any other further questions, just feel free to ask me. Thank you.